Takk, president. Mitt hovedspørsmål går til utenriksministeren. Det var få som trodde at Trump ville gå sigrende ut av presidentvalget, og det er mye usikkerhet om hva politikk som vil bli ført i tiden fremover fra USA sin president. I et brev til mange ambassader peker rådgiver Ivar Engan ved den norske ambassaden i Washington før valget på at terrenget i høve handelsavtaler blir atskillig mer uoversiktlig med Trump som president. USAs nye president har i valgkampen hevdet at USA er kommet svært dårlig ut av samtlige frihandelsavtaler som landet har inngått de siste 10 årene. Globaliseringen har vært til ugunst for amerikanske industriarbeidere og kun til fordel for de rikeste. Hovedårsaken til det, ifølge Trump, er det politisk etablissementet sin, som han sier, dumskap, og ikke minst dårlig evne til å ta vare på amerikanske interesser, skrev Engan i et orienteringsbrev til en lang rekke ambassader i vår. Brevet tok for seg amerikanske reaksjoner på 12. runde i TTIP-forhandlingene. Og han konkluderte i sitt brev med at Trumps medisin går helt på tvers av det republikanerne har stått for i mange tiår, nemlig en liberalistisk økonomisk politikk med vekt på frihandel og fri konkurranse. Så det er mitt spørsmål til utenriksministeren. Hvordan vurderer utenriksministeren presidenten sine uttaler og hans egen rådgiver sine vurderinger av dem? Og hvordan ser han også at han i fremtiden kan utforme en politikk som fører, som også kommer industriarbeidere og det en kan kalle vanlige folk til gode gjennom de internasjonale avtalene en skal utarbeide? Utenriksminister Børge Brende. President, dette har blitt en diskusjon om handelspolitikk, og det er interessant. Etter at verden ble enige om at man skulle øke handelen med hverandre etter de store feilgrepene man gjorde på 30-tallet, da man gikk inn i isolasjonisme og proteksjonisme, så har vi sett en verdiskaping og en velstandsutvikling basert på både Bretton Woods-institusjonene som ble bygd, og senere også et nytt handelsregime, som er historisk og som vi aldri har sett tidligere. Som jeg sa, bare siden 1990 så er den globale verdiskapningen doblet. Handelen har vært raskere enn den globale verdiskapningen. Men siden 1990 så har også mennesker som lever i ekstrem fattigdom globalt gått fra 40% til 20%. Og på toppen av det så er det kommet til 2 milliarder mennesker. Flere mennesker enn det bodde på kloden i år 1900 har kommet til, og likevel så har man greid å redusere den globale fattigdommen så kraftig. Og her mener jeg at det er klar sammenheng mellom at også fattige land har fått ta del i det større markedet, og de har fått konkurrert, og derfor så har vi kunnet løfte de ut. Så det er også solidaritet, og ikke minst forutsigbarhet, og egen sikkerhet. Det som nå skjer i Nord-Afrika, det som skjer sør for Sahara, skjer også i Norge kort tid etter. Og hvis de landene ikke skal ha adgang til våre markeder og kunne konkurrere, så vil de heller ikke kunne vokse ut av den fattigdommen. Men så synes jeg jo at vårt land har greid seg veldig bra. Altså vi har en av de høyeste bruttonasjonalproduktene i verden per hode. Vi er nå en krevende omstilling, men den har vi også tatt tak i. For Norge med en åpen økonomi, og vi er avhengig av også tilgang til andres markeder, hvor vi allerede åpnet våre markeder ganske mye på de aller fleste områdene, så håper jeg at vi ikke går inn i en proteksjonistisk periode, men at vi kan videreføre denne suksessen. Da er tiden ute, Navarsete. Takk, president. Kanskje årsaken til at Norge har greit så godt, at vi har hatt ikke et topartisystem, men vi har hatt et sentrum, så har det sterkt opptrykken av, og ikke minst Senterpartiet, at et godt samfunn er et samfunn med små forskjeller, og god sosial og geografisk og økonomisk fordeling. NUPI har laget en rapport om TTIP-avtalen som kom ut forrige veka. Der skriver han at TTIP kan gi en vinst på om lag 0,37% av det som er gjennomsnittsinntekt til det norske folk. Men en sier ikke hvordan den gevinsten skal bli fordelt. Den tyske økonomen Gabriel Feuermeier fra Senter for internasjonal økonomi i München sa
i fjor at han advarte EU mot å tro at det var flere arbeidsplasser av TTIP, men det kunne bli økonomisk vekst. Og da kan vi lese det som at det også blir øket ulikskaper. Og hva tenker statsråden om fordelingseffektene av overnasjonale handelsregimer som TPP, som NAFTA, som TTIP? Tror han at TTIP-avtalen vil gjøre at vanlige arbeidsfolk får bedre kår? Brende? Det er jeg helt sikker på at uten økonomisk vekst så blir det ikke flere arbeidsplasser, og det vil heller ikke økt velferd. Men så må vi innrette den økonomiske veksten, som jeg sa i sted, at den også er mer inkluderende, og at den skaper arbeidsplasser. Det er krevende i en globalisert verden, men jeg synes faktisk at vi har lyktes ganske godt med det i vårt land. Jeg tror det er bred enighet i Norge om at vi ønsker små forskjeller i vårt samfunn. Vi ønsker like muligheter for folk, ikke nødvendigvis resultatlikhet. Det må være samsvar mellom innsats og resultat. Men samtidig så har vi et sikkerhetsnett, så når vi driver omstilling og eventuelt folk blir arbeidsledige, så vet man at man kan være arbeidsledig i en periode inntil man søker seg over i en ny type jobb. Den omstillingsdyktigheten som vi har i Norge, den er en omstillingsdyktighet som vi kan være stolt av. Men vi har også, som en del av den norske modellen, hvis jeg kunne snakke om det, vært veldig aktive for å få til internasjonale handelsavtaler, og de har vært en fordel for Norge.